Altså, og god morgen fra Zumba, og velkommen til en ny vlogg. Altså, dette her en perle som vi har hatt lyst til å besøke allerede for 3-4 år siden når vi så de første bildene. Og vi så glad for å endelig være her og skal vise dere litt av Zumba Life, en dag der vi bare skal nyte det her, vise dere litt hvor vi bor, og fortelle dere litt mer om øya. Det her skal nytes. Altså, så gira på en ny vlogg. For dere som ikke så kjent med Zumba, så ligger det i Indonesia og bare en times flytur unna Bali. Og nå det sykeste med det jo at det altså en helt utrolig plass med nesten 0 turister. Vi har en flere kilometer lang strand rett nede for der vi bor, uten noen folk. Altså, det helt merkelig at dette så lett tilgjengelig. En kort flytur, og så du her. Og vi skal fortelle dem litt mer om hvorfor du vil legge det her på lista som din neste destinasjon. Og kort om dagens plan. Vi har jo lyst til å ta dere med på noen steder der vi i hvert fall har tenkt oss i dag. Dra litt på noen strender rett her borte. Spise litt god mat, starte nå med frokost. Og så har vi en liten plan for kveldinga, så vi får se hvordan det ender opp med å bli. Ja. Så let's enjoy. Vi våkner opp til soloppgang her hver eneste morgen. Og det ikke ofte vi våkner av oss selv klokken 6, men det gjør vi nå, fordi altså, det helt magisk her, og det en sånn ro som bare helt nydelig. Wow. Jeg klar for den dagen her, altså. Åh, det blir deilig. Alltid så digg å våkne opp til en ny dag med ny energi. Men uansett, la oss starte litt med å bare vise dere kort hvor vi bor og rommet. Altså, vi har ikke bare utsikten her, den jo et kapittel for seg selv, men vi kan jo gå inn. Så her rommet vårt. Har så klart deilig seng, digg sofa, litt sånn opplegg der borte, der vi kan ha alt utstyr. Og ikke minst et deilig bad. Så fint, Litt rotete her også, men badekar, aldri feil. Det bare ha store glassruter og bare få inn masse lys. Våkne opp her til soloppgang, trekke opp gardinene. Det luksus. Bak her har vi litt også. Toalett der inne. Og det vi kanskje viser aller minst på alle room tour og villa tour vi gjør, det bare walk-in closetet, men det alltid sykt digg å ha, for det ikke noe hemmelighet at vi reiser med ganske mye stæsj. Så superkort, men nå jeg sulten, ass, og jeg tror jeg må bytte. Hoppe inn i singleten. Det var litt sånn vemodig å dra på seg skjorta så til. Jeg må skifte. Så mye bedre. Hele stedet der jo egentlig bare en eneste stor villa med 5 forskjellige soverom, litt forskjellige typer, og full bevertning. Vi har masse kule aktiviteter. Vi har egen restaurant nede til alle måltider, bar, basseng. Vi har treningsrom. Hva det de ikke har her? Og det kuleste at vi de 6 første dagene har vært så å si helt alene her. Altså vi føler at vi har betalt for det rommet her, men vi har egentlig bare hatt en hel villa i Zumba. Det ikke villa, det jo gigantisk. Vi har jo vært en del steder nå, og det bare å ha et sånn her sted for seg selv, og det jo så gjennomført hele Ala Maya-designet også. Vi skal creds. Alt vann. Jeg har ikke sett plastikk, siden vi forlot Bali. Nei, men det nice å bare drikke fra glassflasker, det undervurdert. Man alltid litt sånn, savner å drikke fra krana i Norge. Det noe eget. Det vel begge enige om. Ala Maya water. Drink clever. Stick to the end. Jeg merker egentlig gårsdagen litt. Klokka ble, 1:30, og sånn det. Vi måtte jobbe, hadde ting å gjøre. Og når først internett bra her, fordi det en av de tingene som litt dårligere med Zumba, så må man bare utnytte det. Men da står klokken 6. Quick math. Nei, frokost, kaffe. Let's go. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Sykt safe. Faktisk en ny variant for min del, men omelett, salat og en tortillalefse i bunn. Overraskende digg, ass. Det vel fordi de ikke har brød her? Ja, det virker noe sånt. Deilig fresh pressed orange juice. Thank you, Pak. Enjoy, Pak. Ibu, enjoy. Thank you. Det som nice her med det stedet at det liksom, altså det her vi spiser etter, jeg vet ikke om det finnes noe annet sted å spise her i nærheten. Så jo alt sånn farm to table, så alt jo ganske sånn organisk og fra egen hage, sånn jeg har forstått det i hvert fall. Så det også litt ekstra stas. Kommer ikke over hvor heldig vi med været i dag, altså. De dagene jeg har vært her nå, så har det ikke vært sånn
tidenes vær. Vi har kanskje hatt 2 dager med liksom full sol-ish. Og dette liksom 2. eller 3. Det skal nytes, det skal soles, og vi skal bare stikke på en strand borti her som vi var her om dagen. Bare stoppe der med skuteren. Den var så kul. Så vi skal vise dere den. Og det jo det som gøy. Man kan bare beachhoppe hele veien. Det så mange strender og... Nei, sykt stas. Let's go to the beach! Fun fact, disse hjelmene her kjøpte vi i Sri Lanka. Sånn 2. dagen vi var i Sri Lanka i januar. Fikk de med til Bali, fikk de med til Sumba. Altså, det genialt. Kostet 250 for 2 hjelmer. Man kan sikkert få kjøpt det i Bali også, men det funket superbra å bare ta det med på flyet. De leiehjelmene så de helt til å stå på. Det litt tilbake til nå? Ja, samme. Wow, for et sted! Og dette jo litt av det Sumba har å by på da. Og dette her var 5 minutter med skuteren unna oss. Kjenner jeg oss rett, så kommer vi til å steke ganske bra nå i noen par timer, og vi kommer nok til å være ganske dau etter det. Så vi får... Det bra vi vlogger litt før vi begynner med solinga, for da kjenner jeg energien kommer til å... Og etter det her så skal vi så klart fortelle litt mer om hva Sumba har å by på, for det jo... En ting disse strendene, men det veldig, veldig mye annet også. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve å få tak i en kokosnøtt selv. Og klatring, det ikke helt min greie. Men nå har jeg prøvd med stein. Funket ikke. Jeg skal prøve å lage litt sånn anker, så jeg kan komme bak kokosnøtten. Så bare, da! Jeg må ha stein. 3 sek. Jeg må liksom ha nok vekt til at den blir værende på. Sånn, nå jeg nesten... Man kan dra og spørre en av de lokale gutta og betale 30 spenn på 2 kokosnøtter. Slanken. Hvis jeg får den her over kokosnøtten, etter mine beregninger så kommer den her til å legge seg bak kokosnøtten. Og så det bare å dra. Ok, ready? Funket jo veldig dårlig da. Det blir dårlig med kokosnøtt på oss, Survival ikke for meg, da. Det gikk godt å ha det tørste jeg. Men det har vært sykt med kokos. Altså, det her så deilig. Det eneste som var litt kjipt var at det var litt for mye høyvann nå. Egentlig er det en sandbank, sånn at man kan gå til den øya der borte. Så her om dagen når vi var her, så kunne man det, så da kunne man bade. Men det var litt mye strømninger og sånn. Men samme av det, altså det her var dritdigg. Det digg, vi trengte det, og etter å ha vært litt sånn i Bali også, så det nødvendigvis ikke så mye strandliv der, i hvert fall når vi var der i 2 ukene. Og i hvert fall i Seminyak Shanguområdet, og der liksom, man kan bade der, men... Ikke der du ligger sånn som her, altså. Nei. Sjekk når den begynner å få farge. Se, hold. Funker det? Ja, kanskje. Du må se sola, kanskje? Det her en skjult perle. Det som litt kjipt at vi ikke har fått ridd på noen hester ennå. Fordi de hestene som hørte til hotellet, de syke, så det ikke sikkert vi får muligheten til det. Det liksom noe som liksom unikt da med å reise til Sumba. Det liksom at man kan ri på hester i vannet og... Men vi kan ikke få alt.
insekter. Jeg skjønte ikke, det var ikke en mygg, men det var sånn der, et eller annet da. Så denne her er lifesaver. Alt før 9 og alt etter 5, var det ikke det? Da er det myggen sin tid til å skinne. Og brått 4-5 timer senere pynta oss litt, og tida flyr når man koser seg, altså. Fy søren. Det var deilig på stranda. Det ble litt sånn, ja, det ble plutselig litt dårlig tid. Det var klokka 4, og så var det sånn, oi, og så nå skal vi på et opplegg. Skal det være der 5, så er det bare sånn, ok, dusje, få oss litt snacks, og komme oss ut, så tida går. Men, vi skal i hvert fall uansett ta dere med på det. Jeg skulle jo ønske at det ble flere vlogger herfra da. Det er litt kjipt, for det er alltid vanskelig sånn. Vi prøver liksom å få vise fram disse stedene så godt det lar seg gjøre, og spesielt når vi er ute og farter så mye som vi har gjort de siste dagene. Vi ønsker å gå litt mer inn på i en ny video, litt sånn akkurat hva man kan gjøre rundt her, hvor man bør kanskje bo, fordi det er mye om, altså avstanden her er veldig store. Det er mye vi skulle visst gjerne litt mer på forhånd. Litt sånn fordel og ulempen med tanke på regnsesong, altså det er det nå, og da ender opp alle disse Blue Lagoon-stedene, og disse lyseblå fossene er bare helt brune, ikke sant? For det kommer så mye regnvann opp fra fjellene. Så altså, det er mye sånne faktorer som jeg ønsker å gå litt mer inn på. Men absolutt mye kult å se. Ja, det har vært litt sånn røft. Vi skulle ønske vi hadde vlogget enda litt mer fra tiden vår her, men vi opplevde jo å bli robba i forgårs. Det var noe som knuste ruta på bilen mens vi var på et utkikkspunkt. Vi var på en guidet tur med hotellet her, og endte opp med å stjele masse greier fra oss. Så det har vært litt sånn pain rett og slett de siste dagene. Det har vært mye styr hos politiet og forsikringsselskaper og generelt alt det her. Men det som skal sies er at altså, politiet tok det så seriøst. Og det er sånn, det forventet vi ikke det hele tatt, fordi vi vet at i Bali så skjer det tyverier hele tiden. Så det ja, superhjelpsomme. Og vi har begynt å skjønne sånn at jeg har funnet igjen en del av det, så det holdes litt fortsatt på. Men dette var jo på hoveddagen når vi skulle på utflukt, og tanken var jo å vlogge alt da. Jeg vet, fordi det var på en måte da vi booket hele Zumba-turen, så vi for oss at den rundreisen, det skulle være, ja, vi hadde store forventninger til det da, og så våkner man opp til liksom regn, og så vil man egentlig ikke dra, og så blir man litt pushet til å dra. Og så ender det opp med å bare bli hver eneste lokasjon, så var det bare sånn et slag i trynet hver eneste gang da, så... Ja, så det ble egentlig en mislykket tur i tillegg, men vi opplevde samtidig mye fint, altså det var veldig, veldig fint, absolutt. Men bare sånn i forhold til liksom, hvordan vi ønsket å oppleve disse stedene, så, og så endte vi opp med å bli robba på slutten, så det var sånn der... Og trappet seg litt opp. Men ellers så er Zumba helt nydelig, og det må anbefales, altså det må oppleves. Og det skal sies at det skjer veldig sjeldent med sånn type tyverier her på Zumba. Dette var helt på vestkysten, og det er ikke der man er, for å si det sånn, det var super remote. Men kort fortalt, det man kan se er, ja, det er blå laguner, det er sinnssykt fine strender, fosser. Du har alle disse kule tingene uten folk, utrolig mye kultur som man kan oppleve her, besøke villages, se lokale, det er hester overalt som går rundt, og det er tusenvis av barn overalt i gatene, på vei til skolen, i disse uniformene, altså bare sånn, det er veldig, veldig mye skjerm her, og det er veldig, veldig mye kultur som de fortsatt holder på. Og sykt spennende å lære om hvordan de lever her. Så det er absolutt et kult sted, men nå lurer jeg på om faktisk driveren vår er klar til å ta oss til Sunset-spottet. Jeg vet ikke helt hvor det er, men det blir en koselig piknik. Ja. Så jeg tror vi skal hive oss rundt. Alright, let's do it. Let's do it. Jeg har ikke pyntet meg så mye på lenge, så dette blir skikkelig stas. Det blir koselig å bare koble av litt. Og spesielt etter altså, den robbinga for, ja, i foregårs. Det sitter fortsatt litt inne, og det er fortsatt mye styr. Ja. Så nå blir det digg å bare legge det fra seg og komme oss ut. To go. De har jo gjort det skikkelig koselig her da. Oi, jeg var ikke klar på å ha så bra utsikt. Se på det her. Det her må jo være en av de finere stedene. Hadde vi visst at det var sånn her spot her, så hadde vi vært her tidligere. Og så solnedgangen rett ned der. Her går faktisk stranda som vi var på tidligere, sånn langt bort.
Så har vi ordnet litt deilig mat. Jeg er sulten, kan ikke spise sånn all verdens I dag. Det ble litt dårlig tid I sted. Så har de litt drikke, men det er I kjøleren der borte. Det er koselig, det her skal nytes. Vi har trengt en liten opptur, selv om vi, ja, rett før vi kom hit, så fikk vi så klart tilbake noen av tingene fra politistasjonen, og jeg vil ikke snakke om det engang. Altså, det var så mye som var ødelagt, og det bare lukter gjennomtrukket av røyk, altså sånn brenn bål, liksom. Og det er så mye som mangler. Det er så sykt mye som mangler. Men det er vel en kunst å kunne omstille seg litt også. For å leve her og nå, heldigvis, kun materiell verdi. Det her, det er minne for livet, kan jeg si. Så det får vi bare kose oss med. Ok, start med sånn. Ja, det var godt. Kanskje litt småspice. Ikke mye spice, litt. Spice? Ja, jeg vet ikke. Er det litt spice? Litt spice. Du tok hele den her I munnen? Det var litt løk bare. Ja, det var litt spice. Let's enjoy. Wow. Det er ikke lett å drive multi... I hvert fall når vi vil lage content samtidig som vi skal nyte alt det der. Solen er straks nede, så vi må bare ta noen siste reels, litt bilder og sånn. Litt insight, som vanlig. Ok, tanken er litt sånn at vi bare er cute. Let's do it. Altså, for en kveld. Og altså, vi klarer ikke å ha en sånn her setting med en så fin solnedgang uten å produsere litt innhold. Det er sånn vi koser oss ekstra mye når vi gjør det her, da. Så vi fikk ikke tatt det sånn alt for mye med på solnedgangen. Vi hadde med dronen og tenkte det og sånn, men det ble noen fine bilder. Det ble noen koselige videoer. Vi ses til middagen. Det er fint her, ass. Ok. That's so nice. Wow. Og med bålet. Hæ? Det her er koselig, da. En liten spesiell avskjedsmiddag. Oi, det her er skikkelig koselig. Kajsa er ganske romantisk å se, for nå har hun liksom ordnet med litt sånn avskjedsmiddag, så jeg vet ikke hva vi skal spise en gang. Hæ? Det er goals. Det er egentlig jeg som burde gjort det her, da. Nei, du fortjener det. I hvert fall etter alt som har skjedd. Det er koselig. Det er veldig koselig. Nei, la oss se hva vi får å spise, da. Det var så gøy hvordan vi gikk opp på rommet I stad. Så liksom at halvparten var sånn det stinket bål av det vi hadde fått tilbake. Hodetelefonen til Elias var bare revet I stykker, og vi bare begynner å le. Altså, det eneste vi er takknemlige for er at vi fikk tilbake douchebagen vår, sånn at vi har 2 sekker å reise med I morgen, at ikke vi må reise med Mac-ene I en pose. Så vi bare, vi hadde blitt fortalt at 90% var funnet, men så var det bare sånn, jeg fikk tilbake 3 av 10 klesplagg, 3 solbriller var borte, men vi fikk tilbake 2 etuier, da. Ja. Det var så sykt rare ting. Det ga liksom ikke mening, det som var stjålet, og det som kom tilbake. Så vi tror at det er noen muffins. Det er noen muffins. Kanskje politimennene har tatt. Altså, hvem vet? Man vet ikke. Nei. The last The bottle. last bottle. Yeah. All right. For That's perfect. Three Supposed birds. to have it cold. Det er altså så sjeldent jeg og Kajsa drikker alkohol på denne måten. Altså, jeg kan være glad I å ta med en øl her og der. Kajsa, du drikker nesten egentlig ikke. Sånn med mindre man skal ha seg en god fest. Men det skjer kanskje maks 4 ganger I året at jeg og Kajsa deler en Oi, vinflaske. Det er maks. Jeg tror I fjor så gjorde vi det 2 ganger. 2 ganger. Ja. Så da er det ekstra stas. Åh, den var god. Var den? Mm. Hei. Åh, det lukter godt, ass. Vi visste ikke hva vi skulle få en gang. Nå er det bare kokken her som bare har kjørt ordentlig show og bare overrasket litt. Oi. Det her var jo over all forventning. Det her var digg, ass. Altså, jeg tror egentlig vi aldri har avsluttet en vlogg på den måten her. Dette er altså dagen etterpå. Vi hadde altså sykt koselig I går på middagen, og kameraet gikk tom for batteri, og når vi kom opp her, så ja, vi orket ikke. Nei, sånn blir det av og til. Spesielt når vi koser oss sist ekstra på kvelden, så er det stas å bare Ja, det var skikkelig hyggelig, faktisk.
Så det ble litt sent i går. Håper det hadde vært et greit følge på denne vloggen. Ble ikke helt sånn som vi planla for. Ja. Men vi får vist litt av Zumba, litt det vi har gjort her. Det er vel det en vlogg er. Uansett, vi håper at det kommer en til herifra med litt mer tips. Hvis ikke, så er det bare å følge med på Instagram Elias and Kajsa. Her legger vi ut bilder og veldig mye stories fra dagene våre. Ja. De stedene vi har vært på, litt tips der også. Og husk gjerne å abonnere på YouTube-kanalen vår, sånn vi kan fortsette å gjøre dette her. Alright, see you in the next one. Whoop, whoop. Takk for turen da. Bare hyggelig. Det var min bursdagsgave til Elias. Yes.